commentate a near Fortnite video. Ich denke, dass ich probiert habe, sieben Schüsse pro einen Run. Ich habe probiert, den Zugang zu retten und den Ischi Exo-Bar. Wo soll ich landen noch? Strategie ist, lande ganz lang vor Bussen. Weil es ist so viele Leute, die go sehr lang vor Bussen. Ich will Wailing Woods. Hvis det mindre folk, det mer kiste for meg. Hvis det mange folk, de skal åpne alle kistene. Og det skal ikke gå, ikke gå så bra for meg. Så lander på rev, siden jeg liker han. Det kan være... Det kan være tre kister i reven. Men ikke i dag, ikke en våpen faktisk. Jeg tror kanskje det mindre loot nå. Jeg tror kanskje det noe de har skjedd med det siste oppdatering. Siden jeg... Det fjerde runde i dag. Og i alle runder har det vært ikke så mye loot. Kist som her noen gang, ikke her. Det ikke kjempeoverraskende. Det var en. To. Tre. Fem, bare to mer. Seks. Og det var nummer 7. Det bra. Den oppgave gjort. Hurra for meg. Så skal jeg spille utrun. Og håper må gjøre bedre enn det siste runder. Og de har påbygd der. Denne broen. Oh nein. Ma. Jawohl. Ich wollte den Kerk fort öffnet das Schiffschester. So der greit. Hoffentlich liegt dir. Hast du liken, abonnieren, Kommentare und teilen. Und wir sehen uns nächste